Lang historie kort, politiet kom. Jeg har aldri crushet på venninna sin bror. Og jeg har aldri grini på do. Hvor er Marte? Jenta mi, ikke gråt. Hvor er Marte? Hello and welcome to Spain. Nå sitter jeg i villaen. Det er dag to, altså vi kom hit i går, så dette er første dagen vi er her fra start. Det jeg har gjort i dag er at vi sto opp relativt sent, spiste frokost, og så kom tatovøren til Ed Sheeran. Jeg føler meg dum som bare sier det, for det er så surrealistisk, liksom. Men ja, tatovøren til Ed Sheeran kom til villaen og snakket med alle sammen en og en, og la litt planer og sånn, så skal han komme tilbake både i morgen og over i morgen for å tatovere oss. Ellers så har vi filmet en del content i dag. Jeg tror alle sammen egentlig bare har løpt rundt og filmet masse til forskjellige kanaler og sånn. Jeg har filmet en TikTok oppe med gutta hvor vi sang. Jeg har et par ideer til jeg har lyst til å gjøre i dag. Og så har vi også lekt gjemsel i villaen, så alle sammen tok hver sin mobil og gikk live på Insta, og så koblet vi de sammen, og så løp vi rundt og gjemte oss, og så hadde vi en som filmet den som gikk rundt og faktisk lette. Det var dritgøy. Litt tekniske problemer, fordi det er ganske dårlig 4G-dekning her, og wifi-en funker jo bare liksom når man er inne, men vi kunne gjemme oss ute. Og greia er at det er ikke trapp her, det finnes kun heis. Så den funker jo heller ikke i heisen, så det ble veldig mye sånne tekniske problemer. Men en kul idé i hvert fall. Poorly executed. Nå skal vi egentlig bare starte på middag snart, lage taco, og så tror jeg vi bare skal kose oss i hele kveld, og så blir det masse mer filming og content making tomorrow. Ok, da er det dag tre. Altså, tiden flyr her. Men i dag har jeg hatt mye mer fokus på content. De andre dagene har jeg kost meg alt for mye. Jeg har bare løpt rundt og hatt det dritgøy med kule folk, og så har jeg liksom glemt å lage content, så i dag har det liksom vært sånn skikkelig content-dag, så det kommer masse gøy. Ellen er på. Ellen har laget seg mat. Og se på dette da. I dag er det endelig litt sol, og det her, nå ligger jeg i senga, det her er liksom det jeg våkner til. Oh my god. Og det der, mine damer og herrer, er altså tatovøren til Ed Sheeran. Så han har kommet til villaen vår i dag for å tatovere oss, og han kommer tilbake i morgen også. Så jeg tror han skal ta meg i morgen, som jeg er litt glad for, fordi når man har tatt tatovering, så kan man jo ikke bade eller egentlig sole seg eller noe sånn. Så jeg er glad han tar meg i morgen, men jeg er litt usikker på hva. Jeg tror kanskje det blir en blomst på hånda. Men nå tenkte jeg å ta dere med rundt i villaen, så dere får se litt mer. Nei, men Guri, der er jeg bakifra, gitt. Så dette er jo da soverommet til Johan og meg. Her har vi badet vårt. Og i villaen her så er det 6 soverom og 5 bad. Så vi deler dette badet med det soverommet her, som er rett ved siden av oss. Så kommer man ut i liksom stua og kjøkkenet. Svært massivt kjøkken. Og gigantisk stue. Det finnes faktisk ikke trapp i leiligheten, så det finnes kun heis. Så kommer vi ut her. Og fra utsiden her da, så kan man gå opp på takterrassen. Her er sittegruppe, det der var kjøkkenet, der jeg akkurat var inne og filmet. Og så kommer man rundt her, og her har vi et eget basseng. Og det er faktisk oppvarmet, så det var litt deilig, fordi jeg klarer jo ikke å bade i kaldt vann. Og i dag var det heldigvis litt sol også. Så fra bassenget her, så kan vi ta turen opp. Opp på takterrassen. Og så blir jeg alltid litt stresset her, fordi her er det glassgulv. Så jeg er jo livredd for å falle. Og så, wow. Svær takterrasse. Nydelig utsikt. Så her kan vi ligge og sole oss og kose oss. Så nå får jeg litt mer sånn helhetlig blikk. Her er da takterrassen. Nede her er bassenget som jeg filmet i sted. Og her sitter de og tatoverer seg og greier. Ok, og nå tenkte jeg å ture inn i heisen og ta dere med ned i kjelleren.
alltid så gøy når man kjører ned og så forbi her. Og her har vi kjelleren. Inn her så er det enda flere soverom, kjøkken og bad. Her er det litt vaskeutstyr og sånn. Sånn fotballspill. Og bordtennisbord. Og et musikkrom. Det er litt fett at jeg har eget musikkrom her. Ellers er det ikke så stort mye som skjer nede. Så dette er plassen ute. Der er soverommet mitt. Det var der vi startet. Fancy bil. Dette er bilen vi ble hentet i. Jeg kan jo ikke en dritt om biler. Men tydeligvis så er det bare laget 5 sånne biler i hele verden. Så det var jo gøy. Og fra der så er vi tilbake ved hovedinngangen. Oh my god, vent litt. Sykeste. Wait for it. Der, oh my god. Det er kongen av Vågå på. Så der er soverommet mitt. Og her. This is where the magic happens today. Få se. Ta. Burn. The eagle has landed. Da er det siste liksom fulle dagen i Spania. Vi reiser hjem i morgen. Folk har litt forskjellige fly, men alle reiser relativt tidlig, så i dag er liksom siste dagen. Nå, jeg vet ikke om dere hører musikken. Men nå har vi poolparty, eller vi skal ha poolparty hvert øyeblikk. Lang historie kort, politiet kom. Vi skulle ha poolparty i dag, og vi fikk en DJ fra Ibiza hit og sånn. Så kommer hun DJ'en ned til oss og bare, politiet er her. Jeg var jo til og med live på TikTok når det skjedde. Så jeg tok jo med mobilen og liven bort til porten. Og så filmet jeg jo politibilen, og så snudde jeg kameraet der sto politimennene. Og han ene blikket meg og sånn dritstygt, så jeg tenkte at, ok, kanskje ikke er så greit å filme de. Og så fikk jeg da beskjed med en gang om at det er, i Spania er det bot på 60.000 for å filme politiet. Bare så når vi kan filme det sånn. Oh, shit. Ok, vi har pauset. Now? Ja, tydeligvis tok av 5. Ok. This should be ok. Tydeligvis så har politiet kommet. What? Uh-oh. The police is here! Sorry. Er det lov til å ta bilder? Politiet har kommet. Fordi vi bråkte for mye. Aldri helt stille. Jeg tør ikke stå her med mobilen engang. Han så jo dritsur ut. Oi, satan! Det er det bare å gå med en eneste gang. Løp, løp! Så jeg avsluttet den relativt brått, og så fikk vi beskjed rett etterpå at nå er huseier på vei. Og det så jo ikke ut i villaen, så alle bare kastet seg rundt og rydda og vasket som et helvete. Det tok jo bare 5 minutter, og så det veldig bra ut, for vi har jo ikke liksom rotet sånn sjukt mye. Vi har ikke ødelagt noe eller noe sånt nå, så det var bare å rydde, liksom. Så alle sammen rydda i hvert fall 5 minutter, så var det helt nydelig. Nå bare venter vi på at huseier skal komme og se gjennom, og så kan vi sikkert fortsette med noen koselige ting sammen. Uten så høy musikk. Musikk.
Jeg har altså nå en giveaway på den t-skjorta her. Alle som var i villaen har skrevet på den. Og på baksiden står det selvfølgelig Norsk Hype House, som er det VG kalte oss i sin artikkel. Det eneste du trenger å gjøre for å vinne denne t-skjorta er å gå inn på Instagramen min. Der har jeg lagt ut et innlegg. Jeg kommer til å trekke en tilfeldig vinner ut fra kommentarfeltet. Til slutt vil jeg si tusen takk for at du så på denne videoen. Trykk på subscribe-knappen og smell til bjella, for da får du varsel hver gang jeg legger ut en ny video. Og det kommer masse gøy fremover. Jeg har nå også signet med Splay. Herregud, det er så sjukt. Jeg har bare drevet med YouTube i sånn et halvt år, og så har jeg signet med Splay. Det er helt sjukt. Men det kommer mye gøy fremover, så husk å trykke på subscribe. Tusen takk for at du har sett på denne videoen. Jeg håper du har kost deg like mye som jeg har gjort. Og så snakkes vi i min neste video. Hvor er Marte? Jenta mi, ikke gråt.